barbecuesås, egen sådan. Ketchup, fennikel, koriander, rödlök, soja, lite socker och vitlök och chili. Det blir bra. Tjock, sund och billig sommermat får du hos Kiwi. Tinas hamburgare 260 gram, 37,90. Tinas indrefilé av svin per kilo, 109. Kryddrupper per styck, 14,96. Mina nya sommaruppskrifter, de finner ni häftigt i butiken. Kiwis app eller på kiwi.nu. Nå lanserer OneCall-nyheten OneCall Control, som har mange fordeler. Du slipper blant annet dyre kontantkort. Pappa, jeg har tomt kontantkort igjen. Du får alle fordelene som et vanlig OneCall-abonnement har, som for eksempel fri tale og fri SMS. Hvor tid og beten da? Minutt for minutt. Jeg har hele tiden. Og skal du ringe et såkalt spesialnummer eller bruke telefonen i utlandet, fyller du enkelt opp en saldo på forhånd. Derfor har du alltid full kontroll på mobilregningen. Les mer om kontroll på onecall.no. OneCall. Like bra, bare billig. Spaceworld. Det siste innen personlig teknologi. Nå nyheten Samsung Galaxy S5 her. Samsungs nye flaggskiftelefon med 5,1 tommer fullmålerskjerm. Innebygd pulsmåler og kamera med verdens kjappeste autofokus. Samsung Galaxy S5 både vann- og støvresistent. Og du får den med DJ's Non-Stop Media.